Nå står vi på Nasjonalbiblioteket sitt kartsenter. Her har vi til sammen 150 000 kart, og blant de så er det en helt unik samling over alle kart som er tegnet ned over Norge og nordområdene, Skandinavia, polarområdene, fra de begynte å trykke kart på 1400-tallet og frem til i dag. Og sammen med meg så har jeg Benedicte Brisaa. Hun er forskningsbibliotekar, og så er hun Norges aller, aller fremste ekspert på gamle kart. Hun er her sammen med meg. Og Benedicte, først av alt, hva er det vi står med nå? Her står vi med det første trykte verdenskartet, der den skandinaviske halvøy, Norge, er med. Det ble trykket i 1482, og det har en ganske lang forhistorie, fordi at dette kartet, verdenskartet her, det er der oppe, ikke sant? Ja, det er det der oppe. Det sto i en bok i 1482-utgaven av Ptolemaios verk Geografia. Da må vi stoppe her, for jeg kan ikke like mye deg om kart, men Ptolemaios levde ikke i 1482. Det gjorde han definitivt ikke. Han levde på 100-tallet etter Kristus, og hans verk Geografia var jo selvfølgelig skrevet for hånd. Vi vet ikke sikkert om det inneholdt kart, fordi at originalen er tapt. Mm. Men vi går jo ut fra at når det da var et læreverk i karttegning og kartprojeksjoner, at det inneholdt kart. Mm. Og det som var saken, det var at Europa, de hadde i middelalderen tegnet verdenskart, men de tegnet verdenskart som var runde med Jerusalem, troens navle i midten og med øst opp. Ja. Ja, og så på begynnelsen av 1400-tallet så gjenoppdaget Europa den gamle greske geografiske vitenskapelige arven i form av gjenoppdagelse av Ptolemaios verk Geografia. Så det du sier her er at dette er en slags andre utgave, bare at det er ca. 1300 år siden første utgaven. Nemlig, det er helt riktig. Og i tillegg så kjente ikke Ptolemaios eller grekerne på 100-tallet etter Kristus. De kjente ikke til den nordlige delen av Skandinavia, skandinaviske halvøy. De kjente til Danmark, de kjente til England, Skottland, Irland, og så kjente de til Skåne, som og tegnte vanligvis med en liten øy. Mm. Så da Germanus, som var redaktøren for denne utgaven i Ulm i Tyskland i 1482, da han ga ut den, så supplerte han verdenskartet, han utvidet det i nord, sånn at den skandinaviske halvøy ble tatt med. Og den brune rammen som bøyer seg litt øverst der, det er polarsirkelen, som helt korrekt er plassert på 66. breddegrad. Dette her, altså dette med polarsirkelens plassering på 66. breddegrad, det går så langt tilbake, den kunnskapen, at den forsvinner egentlig i historiens mørke. Så dette var ikke noe nytt på 100-tallet. Ja. Nei. Og her går den av, det er den brune. Ja. Den hvite halvøya som stikker opp i det mørkeblå der, det er Grønland. Ja. Og så til venstre for Grønland, ikke helt riktig tegnet. Så går polarsirkelen gjennom den skandinaviske halvøy. For så vidt riktig, men samtidig ikke helt riktig. Og dette er da første gang vi er med på et trykket verdenskart. En 1482-utgave, modernisert i 1482, av et kart som da opprinnelig ble tegnet på 100-tallet etter Kristus. Og det er grunnen til at det er det første kartutstillingen vår, for at dette er rett og slett begynnelsen, det er begynnelsen på karthistorien. Ja. Og nå snakker vi om de trykte karter, for de har tegnet kart før, men dette er trykt i bok, altså etter Gutenberg, ikke sant? Ikke sant? Så har man startet her. Men det kartet her, Benedicte, altså det er Ulm i 1482. Ulm 1482. Det høres, jeg har hørt det før, mange ganger. Det er ikke bare viktig for oss, det er ganske viktig i karthistorien også. Du, det er starten på den trykte karthistorien i det hele tatt. Ptolemaios, altså dette med polarsirkelen er med, du ser det er lengde- og breddegrader her. Karttegning med nord opp, det var det som var spesielt da man gjenoppdaget Ptolemaios verk Geografia. Fordi at de middelalderkartene som ble tegnet i Europa, de hadde da som sagt Jerusalem i midten, og så hadde de øst opp. Og så gjenoppdaget man Ptolemaios, og
Grekerne, de tegnet verdenskart med nord opp. Så på 1400-tallet så forkastet man det å ha Jerusalem i midten på kartet og øst opp, og begynte å tegne kart med nord opp. Så disse Ptolemaios-kartene, de er viktige ikke bare for Norge, fordi at vi da er med på Olm-utgaven fra 1482, men de er i det hele tatt viktige for hele verdens karthistorie. Men du, Benedikte, er det du da sier at dette kartet her, det er på en måte begynnelsen på noe nytt, hvor man har avsluttet karttegninger som en slags religiøs ting? Ja, det er det. Dette her er den største snuoperasjonen i karthistorien. Verdenskartene man tegnet i Europa i middelalderen, de hadde da som sagt Jerusalem, troens navle, i midten, og så hadde de øst opp. Mm. Hvorfor det med øst opp? Fordi at paradiset, Edens have, var et fysisk sted på jord for mennesker i middelalderen. Man så for seg at det lå lengst øst i verden, og man tegnet da det på toppen. Ah. Ja. Men for grekerne på 100-tallet etter Kristus, så var jo ikke det en sak i det hele tatt. De tegnet kart med nord opp. Mm. Så da Europa gjenoppdaget Ptolemaios verk Geografia på 1400-tallet, så forkastet man den måten å gjøre det på som man hadde gjort det tidligere, med Jerusalem i midten og øst opp, og gjorde sånn som Ptolemaios hadde gjort, og tegnet kart med nord opp. Og det har vi fortsatt med frem til i dag? Og det har man, ja, det har vi. Kan jeg stille deg et dumt spørsmål? Kom igjen. Er ikke nord opp? Jo. Er ikke det rett? Jo. Det er ikke helt tilfeldig at nord opp? Nei, fordi at hvis du tar en strikkepinne gjennom en appelsin og snurrer rundt, ja, ikke sant? Det er jordaksen, og da er Nordpolen. Så nord er rett, øst er feil. Det kan du si. Det kan du si. Det var nok mange som ville vært uenige med deg. Ja, men uansett, man gikk da bort fra noe man hadde gjort lenge, og over til noe man oppfattet som helt nytt. Og sånn som Ptolemaios. Her er det jo lengdegrader og breddegrader tegnet inn, og det er polarsirkelen. Og dette med lengde og breddegrader, det var godt i glemmeboka for Europa, fra senantikken og utover i middelalderen, sammen med kunnskapen om grekernes kartkunnskap og geografiske kunnskap. Og det som er interessant her er at den kunnskapen, den forsvant i, hvis vi kan si, Vesteromerriket. Men den fulgte Østeromerriket, og avskrifter av Ptolemaios verk Geografia endte opp i bysantinske klostre, altså i Konstantinopel. Og så, på slutten av 13-tidlig 1400-tallet, så var det rimelig turbulent i Midtøsten. Den østerromerske keiseren, som da var kristen, greskspråklig, i Konstantinopel, forventet i mange, mange år en invasjon av tyrkerne, altså det osmanske riket. Og ba i flere runder, tidlig på 1400-tallet, Europa og paven om hjelp. Og kortversjonen av det er vel egentlig at han fikk, ja, klart du skal få militærhjelp, bare du går med på å legge Østkirken inn under pavekirken. Det var ikke aktuelt. Og resultatet var at Konstantinopel ble erobret av tyrkerne i 1453. Mm. Og har siden vært muslimsk. Mm. Og i forkant av dette her så begynte jo folk også å flykte fra Konstantinopel. De hadde med seg avskrifter av Ptolemaios Geografia, nesten under armen, kom til Europa. Og dette var jo noe helt nytt for Europa, ikke sant? Og tidlig på 1400-tallet så hadde man jo ikke begynt å trykke enda, så da skrev man av disse manuskriptene, og det var jo primært kirkens menn som gjorde det, tegnet av kartene, og etter hvert som man begynte å trykke, siste halvdelen av 1400-tallet, så ga man ut denne boken i trykket form, sånn som her. Så det du sier er at foran oss her, så er det et kart som egentlig som er eldgammelt, og grunnen til at det kom tilbake igjen, er rett og slett at flyktninger flykter fra det osmanske riket, erobringen av Konstantinopel, de har med seg manuskriptene sine i kofferten når de stikker av. Og når da disse flyktningene blir tatt imot i Vesteuropa med større eller mindre entusiasme, så oppdager vesteuropeerne, eller gjenoppdager den kunnskapen som har vært tapt. Ja. Så vi snakker om gjenoppdagelsen av Ptolemaios. Men det er en ting som er nytt i dette kartet, og det fortalte du litt tidligere. Du sier at helt der oppe,
der har vi noe nytt. Det er oss. Ja. Det er Skandinavia. Det er begynnelsen vår historie. Og så har vi noe annet her. Det er et kart til. Ja. Hva er det? Du, det er et av de andre kartene som sto i denne Olm-utgaven i 1482. Og det er det første trykte Norden-kart. Så det har altså da stått i samme bok. Igjen her så har vi Grønland. Norge peker ut her. Og så er det Sverige. Og så er det Østersjøkysten, den store øya i Gotland. Og så er det Danmark. Det kjente grekerne til. Ja. Og Skottland, England, Irland. Og den lille der, det er Island. Så Norge er altså denne her. Og så kan man si at ja, men dette her ligner jo ikke noe særlig. Nei, ja, ligner noe særlig. Det var det beste kartet noensinne av Norden. Den gang dette her kom, og det var da det første trykte Nordenkart. Det finnes Norden på enkelte håndtegnede kart fra før dette også, men altså første trykte. Og her er Oslo er med, Stavanger er med, yes. Ja, Bergen, Nidaros, også Trogeie, det er Trondenes utenfor Harstad, som viking, stor vikinggård, handelssted og det store religiøse tyngdepunktet i Nord-Norge gjennom hele senmiddelalderen. Er med på alle gamle tryktekart. Men jeg må spørre deg om en siste ting, Benedikte. Her er vi altså med begynnelsen av karthistorien, og vi er på det første Nordenkartet, og de har fått med seg det viktigste, som altså er at Stavanger ligger... Her en plass, eller? Ja, der. Der. Ja. Men hvis jeg skulle seile fra Stavanger til Oslo og tok med meg det kartet der, så ville jeg slede med å finne fram, tror jeg. Ja, det vil du. Det vil du. Hva var dette kartet for? Hva ble det brukt til? Du, dette er et statusobjekt. Dette her var jo da i en stor bok. Dette var ikke billig. Dette var ikke til å seile etter. Dette her var egentlig lavet litt sånn som vi bruker det nå. At vi står og ser på det, vi diskuterer, vi finner frem hva som er riktig, hva som er feil. Dette her var et samtaleobjekt hos de som hadde penger nok til å kunne kjøpe en sånn bok. Men du har sagt mange ganger, når jeg sa at det var siste spørsmålet, men det må bli et til. For du har sagt mange ganger at de to kartene her er fra 1482. Ja. Og nå står vi på Kartsenteret til Nasjonalbiblioteket og monter og tema åpen, så jeg kunne tatt på det hvis jeg hadde tårt. Og jeg ser på to kart hvor blåfargen ser på den nede. Det er så sterkt. Ja. Det ser, om ikke nytt ut, så kunne det, hvis noen hadde sagt til meg at dette var noe som... Ja, far min til nøds, eller mor min hadde hengende på rommet, men helst en kompis av meg på 80-tallet, så ville jeg trodde på det. For det ser så flott ut. Er dette ekte? Du, ja, det er det. Det er det, og farven, den er helt spesiell. Altså, du kunne få kjøpt boken i trykket bare i sort, ukolorert. Den var den hakke rimeligere varianten. Det var ikke rimelig det heller, og så kunne du virkelig... Slå til, legge masse penger i dette her, og få alle kartene i boken kolorert. Og det er denne blåfarven, det er det dyreste av alt. Den kalles ultramarin, og ble utvunnet av steinen lapis lazuli, den fine blå smykkesteinen. Mm. Og den gang eneste lapis lazuli gruven i verden, de lå i det nordøstlige Afghanistan. Så dette har da vært farvepigmentene, eller steinene kanskje, har vært fraktet med kamelkaravaner fra det nordøstlige Afghanistan og vestover, og har da etter hvert endt opp i Europa. Og de beste av disse lapis lazuli farvepigmentene, de kostet visst nok mer per gram enn gull. Så det er ikke uten grunn dette kongeblå. Men den blåfargen der er lagt av den steinen som kom fra Afghanistan for 1482. Vi snakker snart 550 år siden. Og så ser det sånn ut. Ikke sant? Og så er den liksom bare lyser den mot deg fremdeles. Og det kan dere altså komme og se på Nasjonalbiblioteket når utstillingen her er åpen. Det er åpent for alle. Monter er ikke åpent, for vi vil ikke at folk skal stjele. Men du kan komme og se begynnelsen og fortsette snakke kart-historien her hos meg og Benedikte.